Nej, alltså de har ju jobbat med den här Det er verdiløs. Hei du, velkommen du. Bra. Ja, ja, ja.
Thank you.
Thank you.
nummer 3-0 genom nummer 14, Viktor Borghammar. Jag har 30 sekunder.
Kom igjen, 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 kom igjen
Otto! Ja, i matchminut 28. Akta! Stabäck på mig, nummer 26, Fredrik Solan. Han är grov matchen. Men har du både här här? Ja, så nu. Nå skjønner jeg hva du mener. Når jeg skal begynne å snu på den, så melter dette ned. Ja. Thank you.
Thank you.
Hæ? Nei, nei, det går helt fint. Nå er mer at det jo spennende det her. Thank you.
Bare ånd opp der, eller? Nei, der stopper det opp.